Jeg sa jo opp jobben min for å gjøre det jeg gjør nå. Folk sa jeg var helt idiot. Når du åpner opp for det åndelige, så begynner du å ta ansvar for tanker og følelser. Du slutter å peke finger. Vi vokser opp i et samfunn med konkurranse, og konkurranse er et veldig snevert nivå av bevissthet, fordi da er du alltid tapere. Man ser ikke at alt henger sammen, at vi er én. Så har man da kanskje fått et sånn type gammelt tankemønster i seg som sier at du er ikke verdig, eller du er ikke god nok, eller du fortjener ikke. Så vi stopper oss egentlig selv fra å motta det som universet egentlig kan gi oss, hvis vi bare åpner opp da. Og nå kan vi gå videre, men da må vi opp i frekvens. For det neste nivå, så er det ikke sånn type mørke. Og da kan du ikke ha mørke tanker heller, for da vil du manifestere fortere. Så da vil du manifestere frykt, så du må gi slipp på frykten. Og når folk niholder på gammel energi, så bevarer de gamle fryktmønsterne sine. Og dermed så vil de få en veldig tøff... Det er ikke sikkert de faktisk ascenderer. Camillo Løken, velkommen skal du være tilbake. Tusen takk, tusen takk. Ja, det er veldig hyggelig å ha deg tilbake, Camillo. Vi har snakket sammen veldig mange ganger før på podcasten. Vi har samarbeidet. Du har et kurs på Wisdom from North som heter 3 trinn til et bedre liv. Vi har hatt og skal ha webinar sammen nå i mai, hvor du skal snakke om mekanismene bak suksess, for dette brenner du for. Og du har jo siden 2005 jobbet med denne broen mellom vitenskap og spiritualitet. Du er forfatter, bestselgende forfatter, har skrevet mange bøker om dette her nå etter hvert, skriver en bok nå. Du har 3 podcaster, blant annet en med Lilly Bendriss, og er opptatt av å gjøre åndelighet mer hverdagslig, og vise mennesker at det er en bro mellom spiritualitet og vitenskap som finnes her. Og den ser jeg også klarere og klarere. Så jeg gleder meg til å dykke dypt med deg i dag, og vi skal også snakke litt om webinaret vi skal ha sammen i mai senere, for de som har lyst til å være med på det. Og det jeg først er nysgjerrig på, nå har jo du vært på denne reisen lenge. Du har 5-årsjubileum med podcasten din, du har dykket dypt, og da antar jeg også dykket dypt i din egen personlige reise, i din egen spirituelle utvikling. Hvordan har åndelighet, spiritualitet endret ditt liv personlig? Ja, det har beriket livet mitt på alle mulige måter, synes jeg. Fordi jeg endret jo helt synet mitt på verden og på død og på hvem vi er og alt mulig når jeg var rundt 40 år. Jeg vokste opp i en ateistisk familie, en legefamilie, en veldig akademisk familie. Og fikk ganske tidlig høre at liv er tilfeldig. The Big Bang kom ut av ingenting, og det var liksom ikke noe mål og mening med noen ting. Det er flaks at vi er på denne planeten, og at vi er i livet. Og så har vi dette ene livet, og når vi dør så er vi borte for evig og alltid. Og det er en veldig skremmende tanke å tenke på at vi skal være borte for evig og alltid, så jeg turte ikke å tenke på døden, husker jeg, når jeg vokste opp. Og så fikk jeg et blaff i tenåra hvor jeg begynte å interessere meg for kanskje det er noe mer. Jeg begynte å lese bøker om UFOer. Jeg begynte å lese om Dedikken og Hestdal-fenomenet, og så gikk det over i nær-døden-opplevelser, og så gikk det over i parapsykologi og telekinese, så jeg var liksom der, som tenåring var jeg litt sånn interessert i, jeg var sånn 15-16 år, og så tenkte jeg at det her er spennende, det kunne jeg tenke meg å studere, men da fikk jeg veldig fort høre at det kan du ikke leve av, du må ikke finne på å gjøre det, så da stengte jeg den døra. Men jeg tror det var et slags hint at det var en del av det jeg skulle jobbe med senere, men jeg var ikke klar. Og dermed så gikk jeg tilbake til den ateistiske livssynet og bare sikre seg og tjene penger og få akademisk karriere og hele pakka, ikke sant? Og så gjorde jeg det da. Og studerte på University of Toronto i Canada, og også University of Surrey i England, så fikk jeg jobb i et av verdens største legemiddelselskap, og alt gikk på autopilot. Det som jeg gjorde det jeg hadde blitt fortalt, fulgte oppskriften. Og så skjedde noe som gjorde at jeg endret hele livet mitt, og det var at en jeg kjente godt, han døde i en helt utrolig bizarre ulykke. Jeg har aldri hørt noen som hadde dødd på den måten han døde på. Og han var i midten av 30 år, og han var småbarnspappa, 2 små barn. Plutselig så er han revet vekk. Og det var så brutalt, så jeg husker jeg satt i kirken og tenkte over liksom, er han borte nå? For evig og alltid? Så kom disse spørsmålene fram som ikke jeg hadde turt å stille før da.
Og så ble jeg veldig nysgjerrig, og det slapp ikke taket, disse spørsmålene kom tilbake igjen, så jeg begynte å finne ut mer da. Jeg tenkte kanskje jeg skal finne ut, kanskje ikke det riktig, det ateistiske livssynet. Jeg har jo aldri undersøkt det, jeg har bare tatt det for god fisk. Og så begynte jeg å lese, og så ble jeg helt oppslukt. Og så en av de første bøkene jeg leste var jo Himmelske samtaler med Neil Donald Walsh, kanalisert bok, automatskrift. Og jeg fikk helt bakoversveis. Det var bare wow, og det traff meg så det sang. Og siden det så har det bare vært en vei, og det å finne ut mer om hvem vi hvor vi kommer fra, hva vi gjør på den planeten, og hva det som egentlig skjer når vi dør. Så det har jeg holdt på med i 20 år, og jeg har funnet det jeg vil kalle en bro mellom det fysiske og ikke-fysiske. Jeg tror at det fysiske bare en forlenget arm av det ikke-fysiske, fordi per definisjon så vi mennesker både fysiske, for vi har en fysisk kropp, men så har vi abstrakte kvaliteter som sinn og bevissthet som vi ikke kan ta på, som ikke-fysiske. Så vi tilhører per definisjon også en ikke-fysisk verden. Og et eksempel som jeg bruker veldig ofte når vi drømmer, så kan vi føle at det ekstremt ekte. Og vi våkner og tenker, jøss, det var bare en drøm, men det var mer ekte enn den verden jeg våkner opp i. Og så det sinnet vårt som har laget den verden. Hva da om det her også en form for drøm, da, en kosmisk drøm? Så det har vært en utrolig spennende reise som da har gjort at jeg ikke så redd for døden lenger. Jeg har blitt mye mer nysgjerrig på hvem vi og hvordan alt koblet sammen. Og jeg har mye mer indre ro. Før så stresset jeg veldig mye, og jeg var i reaksjonsmodus, for jeg lot gamle mønstre i meg bare komme opp. For en reaksjon en aksjon du har tatt før, men nå det mye flinkere til å respondere og la ting synke inn, vurdere ting. Men før så jeg var veldig aktiv her ute i det ytre miljø, men nå jeg mye mer i det indre miljø. Jeg starter dagen med å gå tur i skogen, ofte barfot hvis jeg kan det, for da kobler jeg meg på jorda og jordas felt, og får mye indre ro, jeg får tanker som jeg ikke får ellers. Så det så rikt i forhold til det livet jeg hadde, så jeg ville aldri gå tilbake til det gamle livet. Selv om jeg der hadde en karriere i legemiddelbransjen, tjente veldig gode penger, frynsegode, firmabil og alt det greiene der, bonuser og sånn. Det livet jeg har nå mye, mye rikere. Spennende å høre deg snakke om det, og det opplever jo jeg også, at det en mye dypere dimensjon til livet, etter at jeg åpnet opp for åndelighet og spiritualitet. Og rikt liv, det så godt ord på det, fordi jeg føler at livet mitt så mye rikere, og det kan jeg også se på utsiden, hvordan livet mitt faktisk har endret seg til det bedre, at ting har bare begynt å komme til meg, fantastiske mennesker, ting jeg har drømt om, livsoppgave, kjærlighet, ikke sant? Ja. Så jeg brenner jo som for at så mange som mulig skal få disse oppdagelsene som jeg også har hatt, blant annet om selvkjærlighet, som jeg brenner veldig for da, det å virkelig se sin egen verdi, fordi at jeg ser at det så mange som sliter med selvfølelse, og at det viser seg i alle aspekter av livet deres, hvis man har en lav selvfølelse. Og dette her med å forstå at du har en oppgave i livet, eller flere, du her for en dypere grunn, og det å utforske det noe av det mest hellige du kan gjøre. Og samtidig så opplever jeg, og så vet jeg jo at det ikke min oppgave å overbevise noen, men vise at se på dette, dette kan jeg snakke om, har du lyst til å høre mer? Men det jeg av og til litt nysgjerrig og forundret over, også denne motstanden ovenfor det, at jeg opplever at noen kan nesten bli litt sinte, altså ikke snakke om det der. Det vil jeg ikke gå inn på. Og jeg blir litt nysgjerrig på, hvordan har du opplevd at relasjoner eventuelt har endret seg etter at du kom ut av det spirituelle skapet da? Ja. Det var jo veldig mye frykt involvert. Jeg var veldig redd til å snakke om det åndelige i starten. Jeg jobbet jo i et åpent landskap i legemiddelbransjen, et stort selskap. Og det var da jeg begynte å oppdage den spirituelle verden, eller åndelige verden, mens jeg jobbet der. Og jeg ville så gjerne finne ut av ting og sånn, men jeg kunne ikke snakke med noen, så jeg holdt korta veldig tett til brystet. For det ikke så sturent å snakke om det i legemiddelbransjen, at vi tilhører en ikke-fysisk verden, og vi kan heale oss selv i hele den pakka der.
men så hadde jeg alltid vært veldig heldig å ha hatt kona mi Synnøve. Vi har gått veien sammen. Så vi har alltid hatt mulighet til å snakke med hverandre og dele erfaringer. Men jeg følte jo at jeg mistet ganske mange i vår krets da. Når jeg først gikk ut, for når jeg endelig gikk ut, så jeg sa jo opp jobben min for å gjøre det jeg gjør nå. Og jeg tjente bra og hadde en fin stilling. Folk sa jeg var helt idiot. Altså, familien min, slekta mi, venner, naboer, alle ristet på hodet. Det ble mye baksnakket, fikk jeg høre da, fra andre etterpå, og det var veldig tungt. Så jeg mistet jo en del folk som var rundt meg. Men så fikk jeg nye, fordi at jeg begynte å jobbe med Lilly Bendriss, og hun åpnet døra til mennesker som var veldig åpne for det her, som, på en måte, hvor det her var hverdagslig. Og dermed så var det helt deilig å kunne komme ut og snakke fritt om det, for da fikk jeg på en måte nye venner. Men de gamle, de var så låst i sin ramme av sannhet da, fordi jeg ser på måten vi ser på verden, den gjennom forskjellige linser. Og jeg tror det mange ulike nivåer av bevissthet, og hvert nivå har sin linse de ser verden med. Og noen har veldig sneve linse. Så hvis du sitter for eksempel på en kinosal og sitter og ser filmen gjennom en veldig liten linse, akkurat som en kikkert, så får du ikke med deg hele filmen, du ser ikke hele lerretet, du ser hele filmen som stykkevis og delt, så du får ikke med deg alt. Mens en annen kan sitte med en kjempestor linse som større som en medisinball som større enn hele hodet ditt, da ser du hele lerretet og du får med deg hele filmen. De to menneskene snakker ikke samme språk, for de har på en måte ikke forstått og sett det samme. Mens den som har sett hele filmen forstår jo at den som ikke har sett hele filmen har en snever linse. Så etter hvert så følte jeg at det var, det jeg kan si da, i starten så var jeg veldig i konflikt. Det var tungt fordi jeg ble liksom forbannet på de menneskene som snakket stygt om meg. Skjønner dere ikke at dette smart å tenke som jeg tenker? Jeg ville ha anerkjennelse. Og jeg husker faren min var en ihuga ateist. Og det var veldig viktig for meg at han skulle akseptere min nye måte å leve på, mitt nye livssyn. Så jeg kom med bevis på nær døden-opplevelser, forskning fra Virginia University, The Perceptual Studies-divisjonen der med Ian Stevenson, som også har forsket 40 år på det her med reinkarnasjon og nær døden-opplevelser, ut av kroppen-opplevelser. Og jeg husker jeg med Eben Alexander, som du har intervjuet, vet jeg. Han er nevrokirurgen, som da hadde til og med blodprøver på at han ikke kunne ha noe bevisst erfaring mens han var i koma, og likevel så kom han tilbake med detaljert beskrivelse av alt han hadde opplevd i 7 dager. Alt det kom jeg med som dokumentasjon da, overfor faren min, og han ville ikke se på det en gang. Og jeg fikk så vondt inni meg, fordi jeg fikk liksom ikke aksept for at jeg ikke var dum. For det var så viktig å ikke bli oppfattet som dum. Så det var veldig vondt, helt til jeg skjønte at det handlet aldri om de der ute, det handlet om meg, om min egen fryktprosess. Og når jeg skjønte det, så ga jeg slipp på å jage etter anerkjennelse og aksept, så fikk jeg det veldig, veldig mye bedre med meg selv. Ja, det der spiritualiteten så interessant, og jeg vil si at den for de modige. Fordi ved å se på seg selv slik, og tenke, ja, det jeg som redd for å bli ansett som dum. Jeg må igjen tilbake til egenkjærlighet da. Romme den frykten i meg, uten å få den anerkjennelsen. Og da det jo nesten som mange tenker, ja, men da har det ikke noe verdi, for det jo ingen som ser det. Det jo ingen som ser at jeg smart. Nei, men det handler om å se deg selv. Ja. Og vi har jo snakket litt om dette her med at det gjerne de som har det vondt i seg selv, som skal trykke andre ned. Det gjerne de som sliter med selvfølelse, som kan si, ja, men det å være spirituell og snakke om selvkjærlighet, det egoistisk. Nei, det jo det motsatte. Hvis du tar vare på deg selv, og fylt med kjærlighet og aksept for deg selv, så har du masse å gi til andre. Hvis du har det skikkelig dårlig med deg selv, så begynner vi å projisere på andre. Det alle andres feil. Nå skal vi ta han der, nå skal vi ta hun der. Det jo den klassiske mobberen, ikke sant? Som føler seg større ved å trykke en annen ned. Og det forunderlig for meg at
at ikke flere ser det, men det her vi blir blinde for oss selv da. Og det her personlig utvikling som sånn, trollene dukker opp, og vi trenger å se på dem, men når de kommer i lyset så sprekker de. Men vi må våge å gå dit da. Og jeg tror denne nye tiden vi i, jeg kaller den nye tiden, fordi jeg tror virkelig vi i et bevissthetsskifte, handler om at ting kommer til overflaten mye mer. Vi ser jo at det skjer utrolig mye på utsiden nå. På nyhetene, når vi bare skrur på nyhetene, så det noe nytt som skjer hele tiden. Og jeg intervjuer jo utrolig mange mennesker på, spesielt min engelske podcast, kanaliserere, klarsynte og så videre, som forteller at vi i et enormt bevissthetsskifte. Og noen sa spesifikt at i april kommer det bare til å a storm is coming. Og da synes jeg det veldig interessant når noen da skriver i kommentarfeltet, hva var det egentlig som skjedde? Skjedde jo ikke noe i april. Det gjorde jo det. Så det spørs jo hele tiden hva slags perspektiver man har, ikke sant? Ja. For noen så venter de kanskje at det kommer en UFO fra himmelen, og nå det avslørt. Men det jo veldig mange som opplever å se fenomener på himmelen, som aldri har sett det før. Altså det skjer så mye rundt omkring nå, og det klart, vi vet jo nesten ikke hva som sant og hva som ikke sant lenger. Så det å stole på seg selv, og det å kultivere disse egenskapene, sitt eget klarsyn, sin egen intuisjon, finne ut hva sant for meg, jo mer viktig enn noensinne. Tror jeg da, det min påstand. Så jeg vil gjerne høre ditt perspektiv på den tiden vi lever i, og hvorfor du tror også det veldig mye mer motstand også mot åndelighet og spiritualitet da. Hvis jeg tar det siste først, da, det med motstand. Fordi når du åpner opp for det åndelige, så begynner du å ta ansvar for tanker og følelser. Du slutter å peke finger, og det veldig tøft. Fordi du må innse at det du opplever som du kan kalle negativt, det kommer fra deg selv. Fordi jeg helt overbevist om at den indre verden skaper den ytre verden. Og de som har motstand mot det, tror jeg veldig redde for endring, fordi de låst i sin ramme av sannhet som sier at den ytre verden ekte. Og det jeg tenker og føler, har ikke noe med det å gjøre. Så hvis det skjer noe negativt, så det uflaks. Være på feil sted til feil tid. Så det en veldig, og hvis flere deler den sannhetsrammen, så blir vi som åndelige og spirituelle, vi som røde prikker utenfor den rammen, og da man redde. Jeg tenker litt sånn som det var heksebrenning før i tiden, ikke sant? Det fortsatt heksejakt, men ikke på at vi blir brent levende, men vi blir hengt ut og latterliggjort, fordi vi som en rød prikk som på en måte krasjer med den rammen de har da. Det noe fremmed, og det var jo det også man så under heksejakten. Mennesker med intuitive evner, healere, urtekvinner, de hadde evner som ikke var vanlige å ha. Og man var redd for at de skulle ha for mye makt. Det var fremmed. Så det her med åndelighet veldig fremmed for veldig mange, fordi vi vokser opp i et samfunn med konkurranse. Det konkurranseenergi, og konkurranse et veldig snevert nivå av bevissthet, fordi da du alltid tapere. Man ser ikke at alt henger sammen, at vi én. Så det jeg har jo en skala i mitt nettkurs som heter Universets 12 lover, som jeg har delt inn i 7 nivåer av bevissthet, og de 2 nederste nivåene veldig snever ramme av sannhet. Det veldig snever måte å se verden på. Det veldig katabol energi, og det egentlig separasjon, for man tenker at alt separat. Så det fryktbasert, det fryktenden av skalaen. Den andre enden av skalaen kjærlighet som enhet, fordi frykt og kjærlighet motpoler, fordi kjærlighet enhet. Og motpolen til enhet jo separasjon, som da frykt. Det noe utenfor oss selv som vi redde for. Og da går man veldig ofte inn i konkurransemodus, ikke sant? Konfliktmodus. Vi har lært om det fra vi vokser opp med overlevelse av den sterkeste, det ikke nok til alle, du må konkurrere, være flink på skolen, du må gjøre det bra. Så vi vant til det, og så da deler mange den samme sannhetsrammen, så kommer noen andre og sier, nei, vi alle en. Det ikke sånn. Så blir det veldig fremmed, og så tenker man, dere så dumme, dere lever ikke i den virkelige verden, dere forstår ikke at det overlevelse av den sterkeste. Det ikke noe sånn der bliss og new age-tull som det reelle. Det på en måte, så de har faktisk ikke satt seg inn i det. Så motstanden rett og slett fordi de totalt uvitende. Nå har jeg jobbet med det her i 20 år, og jeg har til gode å møte en skeptiker
som har satt seg inn i den ikke-fysiske åndelige verden. De har ikke brukt et minutt av livet sitt engang, vil jeg påstå. Så det bare det er fremmed for dem. Det derfor de har ikke noen, de ikke onde i seg selv, men det bare fremmed, og det fremmede skremmer dem. Og derfor det lett å peke finger da. Og fordi at da kanskje den føler seg bedre selv. Det som du sier, en mobber da. En mobber har jo det vondt med seg selv. Jeg hadde jo en sønn som ble mobbet hele på barneskolen, og det viste at han som var verste mobberen, han hadde kjempetøft med seg selv, fordi foreldrene skulle skilles, og det var masse bråk i det hjemmet. Så han slet med sine indre demoner, som han fikk ut på min sønn, for min sønn var svakere. Så han slet jo selv, og det det jeg ser, at disse menneskene har uro i seg da. De har ikke funnet den roen som man kan få ved å åpne opp. Og jeg vet hva jeg snakker om, fordi jeg var en skeptiker, jeg var en ateist, og jeg pekte finger, og jeg sa at det tull og tøys. Og så snudde jeg helt om, så jeg kan forstå det ståsted, men det handler om uvitenhet, og at man egentlig innerst inne redd for det man ikke kjenner da. Så det den første delen. Den andre delen med at vi i en verden nå hvor det skjer så mye negativt da. Hva var det du egentlig spurte om? Det var... Ja, altså, jeg vet at du har skrevet en bok om bevissthetsskifte, og det var jo en del år siden, og det jeg hører nå av de spirituelle lærerne jeg intervjuer, at nå vi i midten av det. Altså, det nå det eksploderer, det nå vi aldri har hatt mer bevissthet, vi har aldri hatt, altså sløret mellom verdenene har aldri vært tynnere, og nå det som jorden har masse dynamikk, det skjer masse for at skyggene skal komme opp, og vi skal løse dem. Ja, jeg skrev om det tilbake i 2010 i forbindelse med 2012-fenomenet, fordi det var jo myntet på Maya-kalenderen, som sa at Maya-kalenderen, den snakker jo om en syklus på 25 625 år, at hele vårt solsystem går i syklus først i cirka grove trekk 13 000 år over galaktisk linje i Melkeveien. I forhold til Melkeveien jo som en CD-skive med et sort hull i midten. Og så kan man si at den CD-skiva der den helt ytterst der, det galaktisk linje. Og vårt solsystem går over den linje i 13 000 år, og så går den under linja i 13 000 år. Og nå har vi vært under i nesten 13 000 år, og nå vi i den galaktiske linja, hvor på en måte det kommer massevis av energi fra det sorte hullet, som informasjon, og så begynner folk å våkne. Og det mayaene sa var at de delte i denne syklusen i 5 sykluser på 5125 år, og så delte de den inn igjen i 13 baktuns, og hver baktun varte i ca. 394 år. Og den siste baktunen startet rundt 1690, eller hva det var for noe, som da skulle ende opp i 2012. Og det de sa om den siste perioden, det var glemselens periode, det var egoets triumf, det var materialismens triumf. Alt det som har skjedd med menneskene, at vi har glemt hvem vi og vi har fokus på ego, på materialisme, alt det spådde mayaene. Og så kom jo da 21. desember 2012, så skjedde ingenting. Men det maya-presten, som øverste presten selv sa, var jo nettopp det, at vi vet egentlig ikke sluttdatoen. Det kan være nå, det kan være 2020, det kan være litt senere, men vi inne i den fasen. Og det fordi hele syklusen på veien på slutten, og går i galaktisk linje, så nå kommer det masse kosmisk stråling fra kosmos, og det skrevet om av blant annet David Wilcock i boken hans The Source Field Investigations, at jorda blir truffet av veldig mye energi som går inn i det elektromagnetiske feltet til jorda, og vi har vårt eget elektromagnetiske felt som kommuniserer med jordas felt, så nå kommer det inn informasjon som treffer vårt felt, som går helt inn på DNA-nivå og begynner å aktivere det DNA som mange mener sovende i oss, og derfor det mange som nå plutselig åpner opp med intuitive evner. De siste skal bli de første. Jeg har møtt mennesker som bare holdt på et års tid, og som har åpnet klarsynte og klarfølelsen og klarviten og hele pakka. Jeg har holdt på i 20 år. Men her kommer de bare pang, får det servert på sølvfat. Men det fordi at det skjer, de får en aktivering. Og jeg har jo en podcast med Lilly Bender som heter Ånd og vitenskap. Og Lilly begynte jo, når vi begynte å jobbe sammen i 2010, så begynte vi å reise rundt i Norge og holde foredrag. Og da pleide Lilly å plutselig kanalisere det som kalles lysspråket, som har visse frekvenser i seg. Og det også med på å aktivere. Så når vi startet podcast i 2020,
så begynte Lilly alltid å ha med en liten kanalisering av lysspråket på slutten. Og vi fikk så mange meldinger av mennesker som da hadde fått reaksjoner, hvor hjertesjakra hadde åpnet seg, halssjakra, de begynte å gråte. Det skjedde enormt mye med flere mennesker som da hadde hørt på lysspråket, for det er frekvenser som treffer kroppen, og som gjør noe med hele det indre systemet, samme som det kosmisk stråling gjør nå da. Så vi er i det skiftet, det er ingen tvil om. Så jeg tror at egentlig det som mange trodde skulle skje i 2012, det er i ferd med å skje nå mer og mer og mer. Veldig spennende. Og jeg tror med denne kosmiske strålingen, det er bare mine tanker da, er at når det kommer så massivt da, inn til jorden, så desto mer motstand vi har, så vil det bli vanskeligere faktisk å ha det godt i den nye verden, fordi at det er der bølgen går, det er der utviklingen går. Fordi at hvis det er helt sant da, at vi er sjeler som har en menneskelig erfaring, og vi eksisterer, vi er evige, vi vil aldri dø, vi har en midlertidig liten erfaring her som er som en prikk i forhold til alt. Et sandkorn, ikke sant, på alle mulige strender i hele universet. Så er jo det sannheten, og hvis det guddommelige, eller alt som er, går den veien, evolusjonen går den veien, at vi skal våkne opp, så kan vi ikke motstå det. Altså da blir det bare verre, for da vil vi grave oss enda lenger inn i illusjonen om at nei, det er sant, jeg skal holde fast i det som er. Og det vil jo bare avle mer og mer frykt. Og det jeg hører er at det er så viktig å finne den freden innvendig, og ikke la seg bli sugd inn i nyhetene og alt som er og skjer der ute, og kultivere den intuisjonen, hjertefrekvensen. Og det sies jo også at vi er på vei opp i chakraene, at evolusjonen av sjelen korresponderer med chakraene, at vi nå har befunnet oss i de lavere chakraene, som rotchakra, ikke sant, sakralchakra, og så solar plexus, og nå er vi på vei inn i hjertet, som er det spirituelle chakra, og åpningen opp til de spirituelle chakraene, som er på en måte the middle way. Det er bindeleddet mellom den fysiske og ikke-fysiske verden da. Ja, nettopp. Og det som jeg liker så godt å høre når de jeg intervjuer og kanaliserer disse kraftfulle budskapene, det jeg liker så godt å høre er, når du går opp i de vibrasjonene, så blir livet ditt så mye bedre. Altså, de sier at da begynner du å tiltrekke deg alt som er ment for deg. For det er egentlig vi som sier, jeg fortjener ikke det der. Jeg er ikke god nok, for da jeg var 3 år, ikke sant, dette er ego da, underbevisstheten, da jeg var 3 år så hørte jeg at jeg tok opp for mye plass. Derfor kan ikke jeg ta imot gode ting. Eller jeg vil ikke være gjerrig og virke gjerrig. Derfor kan ikke jeg bare ta imot velstand og overflod. Mens egentlig universet har overflod av alt, og ønsker å gi deg alt. Ønsker å gi deg, altså vi er jo universet. Så det er det de sier da, det er at alt dette ligger tilgjengelig for oss, og når vi hever den vibrasjonen, lever mye mer oppi de høyere vibrasjonene, som ikke er skyld og skam og frykt, men glede, aksept, mot, ikke sant, kjærlighet, så er det det vi også tiltrekker oss. Og du har jo snakket masse om de universelle lovene, at det er blant annet 12 lover som du har spesialisert deg på. Jeg tror faktisk du snakker om det kurset også som du har hos oss. Kan ikke du dele litt om de lovene? For en av de lovene er jo lovene om tiltrekning. Og den kjenner jo veldig mange til, men det er jo også veldig mange flere lover. Ja, loven om tiltrekning, det er mange hørt om på grunn av The Secret som kom ut i 2006. Da fikk den veldig mye oppmerksomhet, men det er flere, sånn som Esther Hicks snakket om den allerede på 1980-tallet. Og den går igjen til langt tilbake i tid. Men det er jo en lov som hviler på loven om vibrasjon. For det handler om hva du egentlig hele tiden vibrerer ut. Og Esther Hicks har et veldig fint bilde på det. Hun sier at når vi blir født, så kommer vi rett fra kilden, og vi har en veldig høy frekvens. Men så blir vi formet av det miljøet vi vokser opp i. Allerede i det siste delen av svangerskapet til mor, så vil barnets sinn bli formet av morens persepsjon av verden. For det er ikke noe filter, ikke noe analytisk bevisst filter før vi er sånn 6-7 år. Så fra vi er i siste delen av svangerskapet til vi er 6-7 år, så er vi de laveste hjernebølgenivåene, teta og delta, som er tilsvarende hypnotisk transe.
Det der hypnoterapeuter prøver å få oss ned i for å bearbeide traumer og minner som har vært vonde for oss. Da. Som du nevnte, da, så har man da kanskje fått en sånn type gammel tankemønster i seg som sier at du ikke verdig, eller du ikke god nok, eller du fortjener ikke. Så vi stopper oss egentlig selv fra å motta det som universet egentlig kan gi oss, hvis vi bare åpner opp. Da. Så på en måte så sier Bashar, som kanaliserer Darryl Anka, at loven om tiltrekning ikke det at vi egentlig tiltrekker oss ting, fordi det handler egentlig om at alt der. Og jeg fikk da et bilde på en vannkran. Vannet på en måte overfloden da. Alt vannet tilgjengelig i vannkrana, men vi har stengt igjen krana selv med at vi ikke verdige nok. Da. Så når du begynner å åpne opp krana, så alt der. Alt ligger her, rett her. Men vi stenger det, så det ikke det at vi tiltrekker at det langt der borte, og vi skal dra det inn. For vi i altet, så alt her nå. Det bare å åpne krana ved å endre vår indre tilstand, vår indre bevissthet. Så åpner vi krana, så kommer det overflod. Og så når den overfloden kommer, så det som gjennom en vannslange. Og da det meningen også at du skal dele av deg, og være raus, og være stor, og ha hjerte med deg, og tenke at vi liksom mer enn bare meg. At det også vi. Da skal du også åpne sprederen, så det vannet kan flyte fritt. For da har du alltid overflod i deg selv, men så gir du også den overfloden til andre. Men det mange mennesker gjør, at de stenger den krana, for nei, jeg skal ha det, jeg. Og så har man ikke bearbeidet disse gamle mønstrene at jeg fortjener, så stenger man krana, og så har man stengt, så har man det lille vannet som i slangen, som tørker ut, og så får man skikkelig noia og stress på økonomiske utfordringer og hele pakka, ikke sant? Fordi man har stengt seg og låst seg fra det som egentlig skal flyte fritt. Energi skal flyte fritt, for det jo energi, alt energi, det skal flyte fritt, akkurat som vannet skal flyte fritt gjennom hele deg da. Så loven om vibrasjon setter opp på en måte loven om tiltrekning og åpner den krana. Så jobber det sammen med årsak og virkning, for at det effekt og virkning av alt. Og det det jeg måtte innse når jeg startet på min reise, at når noe negativt skjedde i livet mitt, som gjorde vondt for meg, så måtte jeg ta ansvar for tanker og følelser. Så tenker jeg, ok, dette har jeg skapt selv, fordi det årsak og virkning, fordi jeg tror på årsak og virkning. Da har jeg gjort noe i meg selv, tenkt noe, følt noe, gitt energi til det, uten å være bevisst hva jeg har gjort. Da må jeg begynne å analysere mønsterne i meg selv. Det var sånn jeg klarte å bli kvitt en del mønster og gå tilbake i barndommen og se hva som lå der. Så oppdaget jeg hadde jo at jeg ikke var verdig og var ikke god nok, ikke sant? Jeg måtte ha aksept. Alt det her, det kom opp da, så begynte jeg å bearbeide det med kreativ visualisering og faktisk begynne å se en annen barndom enn den jeg hadde, fordi hjernen vet ikke forskjell på det du fantaserer og det som vært ekte. Så du kan lage helt nye minner for deg selv som vil påvirke frekvensen din. Og når Ester Hick da, sier når vi blir født så har vi en høy frekvens, men når vi blir formet av miljø, så det som en kork som du dupper ned under vannet. Og så har du ikke den frekvensen, du har lav frekvens, men hvis du klarer å gi slipp, og klarer å på en måte ikke la den ytre verden styre deg, og bare ha tillit til at du får alt du trenger å få i det livet du skal leve nå, så det som korken bare spretter rett opp til overflaten din, ikke sant? Og hvis du slipper det presset, så går korken rett tilbake. Så vi har all den høye frekvensen i oss da, men vi lar den ytre verden styre oss, og det som skjer nå jo at lyset kommer mer inn, og det liker ikke mørket. Og mørket har sin funksjon, og den har gjort det den skal gjøre, fordi vi i en dualitet. Mørket har en funksjon. Det som motgang som gir fremdrift, som jeg har brukt mange ganger før som et eksempel, jo sykkelen. Hvis kjedet hopper, så har du ikke motstand, da får du heller ikke fremdrift. Så mørket, smerte, lidelse, alt det har vært en del av pakka for oss som sjeler, for å kunne sette pris på kjærlighet. Vi må ha mørke for å sette pris på lyset. Det ikke noe vits. Du vil ikke nyte en soloppgang hvis ikke det har vært en mørk natt i forkant. Så du må på en måte, og det hjelper liksom ikke heller å tenne stearinlys og holde det opp mot sola. Det ikke noen kontraster. Så mørket har hatt sin funksjon. Men nå trenger vi ikke det mørket lenger, fordi vi har levd så mange liv, kanskje, hvem vet, kanskje mange 100 liv i den tilstanden vi her nå, med mørke og lys, med dualitet, polaritet. Vi trenger det ikke lenger. Vi har jo fått den erfaringen vi skal ha som sjeler, og nå kan vi gå videre, men da må vi opp i frekvens. For det neste nivå, så det ikke sånn type mørke, og da kan du ikke ha mørke tanker heller, for da vil du manifestere fortere.
så da vil de manifestere frykt, så nå må vi slippe på frykten. Det det den tiden handler om nå da. Og når folk niholder på gammel energi, så bevarer de gamle fryktmønsterne sine, og dermed så vil de få en veldig tøff, da ikke sikkert de faktisk ascenderer. Det ikke sikkert mange ting alle skal videre. Jeg tror ikke det. Jeg tror for at det handler om sjelens utvikling, så hvis ikke du gir slipp, så vil du kanskje ikke gå videre da, til neste nivå, for der det ikke frykt som det her. Og vi betaler på en måte inn med smerte og mørke her, så vi skal slippe å betale inn med smerte og mørke på neste nivå. Se på ordet pain, så deler det opp i pay in. Du betaler inn her, så du slipper å betale inn der. Så vi gjør grovjobben her, så vi kan faktisk sette pris på enhet og kjærlighet på neste nivå da. Det det den tiden her tror jeg handler om, å gi slipp på de gamle mønstrene våre, og faktisk begynne å få opp den frekvensen, så du får hele energien løftet opp da, og komme inn i hjerteenergien, som bindeleddet mellom det fysiske og ikke-fysiske. Du har det jordlige, du har det åndelige, og så har du astralplanet som mellomleddet. Hjertesjakra jo koblet til astralkroppen og til det astrale plan, som bindeleddet til de øvrige planene. Så det å begynne å åpne opp hjertesjakra sitt, ved å begynne å faktisk gi slipp på ego, på drama, alt mulig, gjøre hjerteøvelser, for du kan bruke krystaller, steiner, du kan gå til healere. Det mye du kan gjøre for å åpne opp hjertesjakra, så begynner den energien å flyte mer og mer og mer, og så begynner du å se at livet ditt begynner å bli bedre og bedre og bedre. Det min erfaring da. Veldig inspirerende. Jeg kan lytte til deg i timesvis, altså, fordi at du har så mye kunnskap. Og det astrale planet, det har jo jeg utforsket litt gjennom mine ut av kroppen opplevelser. Og da tror jeg at jeg kom til astralplanet, og jeg sier tror fordi at det jo et begrep, det jo et ord vi bruker om denne dimensjonen. Og den dimensjonen, eller den verden, den var jo enorm og noe helt annet enn denne verden, så det nesten sånn helt umulig å forklare også. Og jeg tror, og jeg resonerer med det du sa, at det en slags mellomverden, for jeg følte ikke at jeg var i de høyere sfærer. Jeg opplevde at det var en slags replika av denne jorden her, bare at det var mye mer som foregikk der, og når jeg tenkte på noe så dukket det opp og så videre, og det var litt mørkevesener, det var lysevesener, det var alt mulig. Og så var det, tror jeg også det høyere lag av det astralplanet, og så tror jeg det veldig mye høyere dimensjoner enn som så, og at vi antageligvis eksisterer, jeg og du på, og alle på alle disse nivåene, at vi multidimensjonale, men hvordan dette her går sammen, det vanskelig å forstå, men jeg meget sikker på at vi enorme, og det husker jeg også har hatt en åndelig opplevelse om en gang, at jeg skjøt ut av kroppen og ble enormt stor. Det var en fantastisk opplevelse, hvor jeg skal ikke ta hele nå, men hvor jeg fikk det beviset da, på at jeg så mye mer. Og jeg som trodde at det lille Jannicke her, men jeg så mye mer, og jeg så mye mer som jeg ikke vet hva engang. Og det her må være faktum for alle andre også. Og da ble jeg helt sånn, myk om hjertet og ydmyk og wow, altså dette universet vi lever i bare så fantastisk. Det spennende. Det spennende, det veldig spennende. Dette kan vi snakke om i timesvis, som sagt, men det jo en vei dit, og du har jo en slags struktur til hvordan vi kan gjøre dette arbeidet, hvordan vi kan åpne opp for hjertefrekvensen, heve vibrasjonen, få en bedre intuisjon, få disse egenskapene vi trenger i den nye tiden da. Og det jo derfor vi skal ha webinar sammen. Så kanskje du kan fortelle litt om dette webinaret du kan holde nå i 2025, fra motgang til medgang, slik knekker du koden. Ja, jeg kalte det slik knekker du koden, for det egentlig en kode å knekke, det å forstå det at alt egentlig energi, at det du tenker og føler energi, så du som en fisk i havet da, altså, men hvordan skal du navigere i dette havet da? Hvordan skal du bruke den kunnskapen til å kunne få medgang i livet? Og da handler det egentlig om å forstå de gamle mønstrene, jobbe med de gamle mønstrene, og forstå hvor utrolig viktig det med å ta ansvar for tanker og følelser. Og der kommer jeg til å komme inn på det med bevissthetsforskning blant annet, at det så mange forskere som blant annet
sier at bevissthet det fundamentale, det det som gjennomsyrer hele universet, og det som startpunktet for alt. At rett og slett et kosmisk sinn, at det abstrakte. Så hvis alt her et sinn, så jo også alt mulig, og derfor jeg tror mennesker kan gjøre det helt utroligste, fordi man kobler seg på det feltet da, hvor alt mulig. Og vi skal snakke litt om det her med bevissthetsforskning, som jeg sa, og også det her med hvordan bevissthet kan erfare seg selv som energi og materie, som to sider av samme sak, eller masse da, som Einstein beviste. Så alt henger sammen. Så vi som energi som har blitt på en måte komprimert i en fysisk verden, men så alt rundt oss egentlig bevissthet og energi. Så vi egentlig i kontakt med alt, både det som levende og egentlig dødt også. Dolores Cannon har jo noe veldig spennende, hun var jo en hypnoterapeut som holdt på i 40 år, og tok folk tilbake til tidligere liv, eller samtidige liv, som jeg kaller det da. Og hvor hun oppdaget det at folk hadde opplevd å være i døde ting. Fordi hvis bevissthet alt som så det i alt det vi kaller levende og dødt. Så vi skal snakke litt mer om det også da. Og det har med også hvordan forskere nå faktisk mer og mer sier at vi lever i en simulasjon, et hologram. Leonard Susskind, professor fra Stanford University i teoretisk fysikk, han var jo en av de som dro i gang dette her med det holografiske prinsipp. Og i 2011 så ble det en konsensus blant teoretiske fysikere at det faktisk stor sannsynlighet for at vi lever i et hologram. Fordi matematikken og strengeteorien viser at sorte hull med stor sannsynlighet holografiske, og da kan også hele universet være holografisk. Og da betyr at du og jeg nå vi inne i en form for hologram. Og det som så utrolig med et hologram, det at hvis du deler de to, så får du ikke to halvparter. Du får to mindre deler som inneholder all informasjon til det originale hologrammet. Og dermed kan du dele det ned i den minste detalj, helt ned på protonnivå, så vil protonene ett proton vil inneholde all informasjon til hele universet. Så derfor sier man at as above, so below. Det som i makro i mikro, og motsatt. Fordi alt henger sammen, fordi alt holografisk. Men det skal vi snakke litt mer om i webinaret 14. mai. Og ikke minst, vi må ikke glemme at du skal snakke om hvorfor noen tilsynelatende har denne flyten i livet, mens andre har det ikke. For du har jo skrevet en bok om, hva het den? Hva grunnen til at noen lykkes og andre ikke, ja. Nettopp. Og fordi at de fleste av oss ønsker jo flyt i livet, og altså suksess kan jo være en sånn ytre ting, men allikevel vi ønsker jo en slags mestring da, accomplishment, ikke sant? Vi ønsker å blomstre, og det jo det du skal snakke om, at det ligger noen mekanismer bak dette her, og vise hvordan. Det kommer jo tilbake til forholdet mellom det bevisste og underbevisste sinn. Hva som ligger i oss, som stopper oss selv, som vi snakket om før. Hvorfor stopper jeg krana mens andre har krana på full guffe? Det handler om våre ubevisste tanker da, som man kan gjøre noe med. Og det derfor man må begynne å ta ansvar for tanker og følelser, og ikke minst koble inn hjertet, som jeg skal si litt om, fordi når du begynner å koble inn hjertet, så det en veldig sterk kraft, som det også forsket på, som viser at det setter i gang loven om vibrasjon og tiltrekning på en helt annen måte enn det bare setter deg mål fra ego og intellektet. Når du har med deg hjertet, så det en veldig, veldig sterk da. Det skal vi snakke mer om. Og du har vel også intervjuet de som står bak den forskningen, hvis ikke jeg husker feil? Ja, Howard Martin i HeartMath. HeartMath, ja. Ja, det gleder jeg meg til. Dette blir kjempespennende, og jeg føler det veldig viktig for dere som kjenner at nå det en sånn spire inni dere, en gnist som blir tent, så bli med på webinaret. Og det skjer på wisdomfromnorth.no/Camillo-webinar. Og det helt gratis, og lenken ligger et eller annet sted her, hvor du hører eller lytter til denne podcasten. Dette har vært superinteressant, Camillo. Jeg har lyst til å avslutte med å stille noen spørsmål som jeg stiller alle mine gjester. Og det første hva egenkjærlighet for deg? Det for meg å være tro mot meg selv, og ikke leve et liv som forventet av andre. For det jeg gjorde i 40 år, så det var grunnen til at også jeg stoppet meg selv, for jeg var jo ikke tro mot meg selv. Så det var andres forventninger som gjorde at jeg hadde en livssyn og en sti gjennom livet som ikke var det beste for meg da. Men den var ikke feil. Ingenting feil, for det var noe jeg skulle igjennom. Og det ser jeg verdien av nå i ettertid da.
Så for meg så det å være tro mot seg selv. Og hva den dypere meningen med livet fra ditt perspektiv? Det igjen så handler det om å være tro mot seg selv. Vi kommer hit som sjeler for å erfare oss selv i det fysiske. Og ved å være tro mot seg selv og koble inn hjertet og leve etter hjertet, så vil det gi mening uansett. Det det jeg har sett stor forskjell fra. Før så levde jeg etter intellektet, etter ego, etter forventninger. Så det var veldig her i det yttre. Men når jeg gikk inn og begynte å være mer tro mot meg selv, og begynte å bruke hjertet og ha passion og lidenskap, så ga livet mye mer mening. For da var det som jeg var i tråd med min sjels oppgave. For jeg tror vi kommer hit med forskjellige mål da, eller oppgaver. For noen det bare å være i den gode følelsen av å være tro mot seg selv. For da skal man kanskje følge intuisjonen, og så kan man kanskje gå til en park og sette seg ned på en park, på en benk i parken, og så kommer det et annet menneske og setter seg ned, og det mennesket som sitter ved siden av deg, det vil da få inn den energien din som kan løfte dem. Det kan være en livsoppgave. Eller for min del så var det jo det her formidling. Jeg har drevet med helt siden jeg var guttunge, så drev jeg formidlet uten at jeg visste det. Når jeg gikk på barneskolen, så var jeg først og gikk på tavla skulle tegne og forklare, og hvis noen ikke forstod noe, så var jeg den som skulle forklare ting som jeg hadde forstått. Så jeg holdt på hele tiden, gjennom hele skolen, barneskolen, ungdomsskolen, videregående på universitet, og være den som på en måte skulle forklare ting som jeg hadde forstått til andre da. Og det skjønte jeg ikke før jeg var godt voksen. Og vi har jo et kurs på Wisdom from North som heter Finding Your Life Purpose på engelsk, der jeg går inn på det, hvordan man kan finne den livsoppgaven sin. Da. Så for meg så det handler veldig mye om hjertet da. Veldig inspirerende. Og for dere som har lyst til å lære mer av Camillo, så kan dere gjøre det både på Wisdom from North og selvfølgelig på hans egne websider. Og på Wisdom from North så har han altså en masterklasse i vårt medlemskap, som dere er hjertelig velkommen til å bli med i. Det et slags spirituelt Netflix med masse masterklasser med verdenskjente lærere og norske fantastiske lærere. Og så har Camillo, du har også et nettkurs hos oss, 3 trinn til et bedre liv. Så alt dette ligger på wisdomfromnorth.no, i tillegg til det gratis webinaret. Og hvis de går til deg på websiden, så finner de altså 3 podcaster, og hva mer? Jeg har jo skrevet, nå holder jeg på med min 6. bok nå, som blir ferdig nå snart. Så det jo 6 bøker. Og 2 av dem oversatt til engelsk, og så har jeg da podcastene, så har jeg nettkurs, og så har jeg lydprogram eller audioprogram. Så det mye forskjellig da, og det en del gratis ting også, så hvis man går til camilloloken.no, /gratis, så kan man se hva man finner av gratis ressurser der da. Veldig bra. Tusen hjertelig takk for at du kom tilbake på Wisdom from North, Camillo. Takk for ditt. Tusen takk for at du fikk være med.